da. Kanskje litt ekstra applaus. En dag er det Bodø kommune sin eldreomsorg, sitt lotteri. Og vi skal ta imot kveldens første deltaker. En varm applaus til Kåre Klaben. Velkommen hit, jeg ser allerede du har vunnet. Jeg tror det er bra å stoppe her. Jeg ser allerede du har vunnet en rullator. Riktig fin da. Nei. Og du er fornøyd med den? Nei. Ja, og Kåre Klaben, i her kan du vinne veldig mange flotte premier. Og hovedpremien i kveld er fast plass på en av Bodøs nyeste sykehjem. Ja. Men før vi kommer så langt, så skal vi spille om vi er med her for det. Og du kan reglene og en skarp, er du klar? Nei. Da lar vi tallene trille. Ja, Kåre Klaben, det ble en firer. Går det opp, eller går det ned? Jeg går opp. Du går ned, ja. Å nei, Kåre Klaben. Å nei, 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 nei. Da mistet du hjemme hjelp av deg. Å nei. Men vi... Men vi er ikke kjip i Bodø kommune. Å jo. Så her har du i tue for rett og slett vaske kjørt. Ja. Matoppringen din, nam. Og vi kikker på tallene med en fire. Går det opp, eller går det ned? Går opp. Døren går ned, ja. Oi, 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 der mistet du matoppringen din. Nei. Men som sagt, jeg er ikke kjip i Bodø kommune, så her har du telefonnummeret til Gøril Hongstad. Hongset. Hongstad? Heter vel Hongset? Hongstad, Hongstad, Hongstad! Ja. Og vi ser på tallene, og det var en 8. Går det opp, eller går det ned? Jeg går opp. Han går opp! Oi, ja! Oi, ja! Oi, ja! Han har fått fast avlastingsplass på din sykehjem, men beklager, så er sykehjemmet nedlagt. Og sykehjemmet er nedbrent, og personalet er utbrent, så det blir ikke noe av det. Ja. Som er en fast plass på en av byens nyeste sykehjem. Hurra! Og der er reglene sånn at der må du satse, så satser du trygg deg av rullatoren. Jeg går opp. Jeg var ikke akkurat det jeg spurte om. Nei. Men du er med, det skjønner jeg. Jeg går hjem. Opp, jeg går ned. Oi, oi, oi! Der mistet du trygg deg av de rullatoren og sykehjemsplass. Spiller ikke noe av, så jeg får rullatoren din. Ikke vær vanskelig, hva er klappen? Men der fikk jeg beskjed på øret. Korridorplass på Ørnesehalsbanen Nordland sykehus. Men da fikk han mye beskjed på øret. Det er ikke noe det heller, for den avdelingen er faktisk nedlagt. Da sier jeg tusen takk og god kveld.